og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Og her mamma Norway Twins. Yes, og vi... Lenge siden da? Ja, nå lenge siden. Lenge siden. Og jeg har fått med mamma på The Cotton Ball Challenge. Mamma har ikke penger på det vi sier. Nei, jeg har så bare fått en svart bolle. Med en bolle. Jeg sitter med en bolle med masse bomullsdotter. Og en sleiv. Jeg har også et skjerf. Det vi skal gjøre nå er at jeg skal ha bind for øya. Så skal jeg ta... Den her skal jeg ha på hodet, sånn. Og så skal jeg ta da... Skal jeg ha den på hodet da? Nei, du kan holde den der. Og så skal jeg bruke sleiva til å ta bomullsdotter og legge dem oppi der. Jeg har fått tre forsøk. Og så er det da om å gjøre å få mest oppi der, ikke sant? Så når jeg... Så er jeg veldig snill, så gjør jeg sånn. Ja, det får du ikke lov til. Nei, hør på Pia. Det får du ikke lov til. Men i hvert fall, så når jeg har gjort det, så er det da din tur til å begynne å gjøre det samme. Og så er det den som da fikk mest bomullsdotter oppi der som vinner. Okay. Så da må du bare holde den, så skal jeg begynne meg for øya. Det er mye rart den skal være på med på en torsdagskveld, men... Ja. Hva gjør man ikke for sine barn? Ja, det kan man spørre om. Ja. Det her... Men det er noe med det Pia sa, hvorfor i all verden skal du ta det? Ja, for da blir det ordentlig bind for øya, for da ser jeg ingenting. Så jukser jeg ikke. Så. Du får puste og sånn. Ja, jeg har ikke tatt over nesa eller munn. Ok. Så nå skal jeg bare gjøre sånn? Jeg vet ikke, hva gjør du? Sånn, ja. Så skal jeg... Her. Jeg har. Ok. Da begynner jeg. Ja. Tre sleiver skal jeg ta nå. Tre sleiver skal du ta nå. Jeg føler at det er mange. Ok, sleiv nummer to. Sleiv nummer to. Og så er det veldig viktig å ikke skjelve da, når du holder med den der. Ja, ikke sant? To. Tredje og siste. Her, vet du, nå. Wow. Men jeg er stødig som et fjell. Haha! Ok. Det der var jo egentlig gærent, det. Nei, men, det var jo mange. Det er det en eller to du mener sammen. Det er 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Woho! 15. Dobbeltsjekk. Yes, da tar vi dem tilbake der. Sånn? Ja. Oh, Jesus. Ja, er du klar da? Ja, ja. Født klar. Det er jeg jo, men du fikk lov til å kjenne. Ja. Her er vi, du kan ta den sånn. Sånn, er den i kamera? Da begynner jeg. Ja. Hvor ble det av sleiva? Der var den. Oi. Konse, konse. Det føles som at ikke det var. Det var én. Det var én, men jeg får jo ikke... Jeg har ikke lang nok arm jeg til å komme ned i den der bøtten. Jo, der kom jeg. Oi! Nå fikk jeg tak i mange nå! Ja, det er imponerende egentlig. Ja, hvor lite det var. Jeg vet ikke hvor... Sånn, ja. Siste. Må jeg grave ordentlig godt ned i her. Oi, det regner... Det... Åh, oi. Yes! Sånn? Mhm. Nå kommer jeg ikke ut av dette her, eller? Jeg er på panikk. Det var ikke gærent. Oi, det var ikke så gærent det. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18! Ja! Mamma vann. Mamma er da champion i... Ja, hva? I? Det er vi spent på. I The Cotton Ball Challenge. The Cotton Ball Challenge. Og hvor har man fått til sånne en idé fra? YouTube. YouTube. Har jeg premie? Nei. Diplom? Nei. Nei. Har du heder og ære? Kanskje ikke, men du vant. Jeg vant, men så har jeg fått smake på litt rare ting her i dag, så kan det være en premie i seg selv, det. Ja, mamma har spist rare ting, så... Ja, sånne raw food. Derfor så... Fortjente hun å vinne. Men da sier jeg bare tusen takk for at du så på. Tusen takk til mamma som ble med. Legg igjen en video og forklare oss. Ikke forklare oss. Kom med forslag til hva dere vil se mamma være på neste gang. Så får vi jo sikkert med. Stiller opp. Ja da.
Så tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!